da. Ja, et ord om basepolitikken. Etter vårt skjønn er det ikke på noen måte i strid med basepolitikken å bygge navigasjonsanlegg i Norge. Martin Gunnar Knudsen. Dessverre, jeg hørte... Vil dere gjenta dette? Vi skal få ekstra sekunder for dette. Ja, vel, ja. Jeg vil si at efter vårt skjønn er det ikke på noen måte i strid med basepolitikken å bygge navigasjonsanlegg i Norge. Da har vi noe ulikt syn på det. Ja, det er helt klart. Det er fundamentalt forskjellig syn. Vi har fundamentalt forskjellig syn på forsvarspolitikken, det er helt riktig. Men når det gjelder basepolitikken, så må man tross alt finne seg at den defineres i Norge, og den er ikke definert slik at den hindrer bygging av navigasjonsanlegg. Martin Gunnar Knudsen, siste svar på replikk. Ja, når det gjelder Lorenzé-historiene, så er det etter vår oppfatning slike stasjoner som skal betjene amerikanske ubåter, lastet med nettopp raketter med atomladning, og som kan da styres inn mot bestemte mål i bestemte land og bestemte byer der. Og jeg er ikke i tvil om hvilke byer og hvilke land det der dreier seg om. Så jeg vil si at det er en ganske hard provokasjon, og det var vel av den grunn at Stortinget ikke skulle få vite hva det i virkeligheten gjaldt. Ja, her kommer det jo påstander som er tilbakevist.